Opprykkskampen på Ullevål ble et drama av de sjeldne. Etter 13 minutter har Sogndal frispark. Bare nesten i første omgang, men returen settes i mål av André Herfindal. Og Sogndal er på vei mot tippeligaen. Kort tid etter får Kristen Vikme en stor mulighet til å utligne. Men Terje Skjeldestad får avverget. Etter 39 minutter spill er Vålerenga på ny i angrep. Ballen havner til slutt hos Kjetil Rekdal, som kliner til. Veteranen viser nok en gang at han er mann for de store anledninger. Skårer et vakkert mål fra 25 meter, og det står 1-1 ved pause. Hjemmelaget starter best også etter sidebytte. Espen Museus får kontroll over ballen ved dørlinja. Og Åsmund Bjørkan sender hjemmelaget i føringen til enorm glede blant klanens medlemmer. Sogndal har hjørnespark like etter. Vålerenga-keeper Mikko Kavén er centimeter unna den store flausen. Det er kun 6 minutter igjen å spille. Sogndal har fått en mann utvist, men Tommy Øren utligner til 2-2. Vålerenga må ha et mål til, kjemper desperat i sluttminuttene. Men Sogndal holder unna. Dermed rykker de hvitkledde opp i tippeligaen, mens Vålerenga må ta den tunge veien ned i første divisjon. Ja, Knut Nesbø, du er på Ullevål, og det ble litt av en kamp der oppe i Øsregnet, og stemningen må være ganske rar der oppe nå. Ja, dette var et drama i storm og regn. Sogndørene, de er høyt oppe. Bakgårdskatten fra Vålerenga, de er langt nede. Jeg står sammen med Tommy Øren, mannen som sørget for at Sogndal tar steget opp en divisjon. Går det an å beskrive den skåringen din, Tommy? Nei, det var et langt oppspill fra Rune Bolseth, så kommer høyt og kommer foran. Jeg tror det er Heinok Tran der, og så får jeg flikkene i lengste hjørne, så det her er helt utrolig. Altså, det. Og det innebærer tippeliga. Er Sogndal klar for tippeliga, jeg tenker ressursmessig og mentalt blant dere spillere? Ja, det er jo det som har vært målet vårt i år, og det var å rykke opp, og det har vi klart nå. Og, hvis du ser på laget vi har, så er det en gjeng med unge gutter. Det er snittallet på 22, så dette her er et lag å bygge på, et lag for fremtiden. Så det er helt utrolig. Akkurat det med fremtiden også. Du er 20 år, spiller på aldersbestemt landslag. Hvor lenge blir man i Sogndal? Nei, klart utviklingstilbudet i Sogndal er helt utrolig. Det, hvis du reiser utenlands, så får ikke du det samme tilbudet der. Så der er Sogndal veldig gode, og jeg føler jeg mye å gå på enda, mye utviklet, og da kan likevel være Sogndal som jeg er i andre klubber. Ok, lykke til videre med karrieren og feiringen, Tommy Jørn. Det var alt fra Ullevål. Vålerenga rykker ned i første divisjon. Sogndal er oppe i tippeligaen.